Hey, hold up for film. Let's go.
lourd, sur le jeu. Dåliga för det var Triste spørsmål, jeg er på en måte på den. Ja. Det tror jeg. Takk for kampen, gutter! Takk for kampen! Det blir bedre for det meste. Bedre for det meste. Bedre spiller for spiller for spiller. Bedre taktikk. Alt annet inn på dørbanen. Hva sa du? Alt annet inn på dørbanen. På slutten så har de selvfølgelig mega, men de vinner jo tross alt uansett 4 eller 5. Ja, det gjør det. Så det ikke bare dørbanen. De har en plan. De kommer her med planen at de skal klinke over på jordbanen. Men så vi spiller litt sånn helt tilfeldig. Så det er helt tilfeldig kanskje jobb. Ja. Har vi noen plan på det? Vet du hvorfor vi skal løpe? La oss løpe deg inn. Ja. Og da, hvis du da møter noen med litt taktikk og spillere med bra ferdigheter, så taper du. Det er riktig. Vi skal ikke tape så mye mot dem. Nei. Har litt medgang, skårer jo. De er veldig effektive da. De har kanskje 10 sjanser. Ja. 12 sjanser. Fortjent er det. Ja. Uten tvil.